Statnett sin konsesjon for å bygge en strømkabel til Storbritannia er nå klaget inn for Riksrevisjon av LO-forbundet Industri Energi. Spenningsromanen Mafiela henter handlinger fra samme sak. Forfatteren, det er en Hogne Hongset. Han har vært sterk i sin tale i lang tid, og er fornøyd med at Riksrevisjonen nå skal se på saken. Ja, det synes jeg er helt strålende egentlig det. Forhåpentligvis så blir den kabelen aldri bygd. Det var rimelig vannkraft som bygde det moderne Norge, og flere utenlandskabler, spesielt i Storbritannia. Det blir spilt fra oss den konkurransefordelen som rimelig kraft har gitt. Og det vil være tragisk. Ja, da kan det være betimelig da, å stille spørsmål ved om vi trenger forbindelse til utlandet. Ja, det må vi ha, fordi at nedbøren varierer jo. Men de kablene, de har vi allerede mer enn nok av. Kabler til Storbritannia, det har ingenting med forsyningssikkerhet å gjøre her i landet. Kabler dit, det har bare én hensikt, og det er at kraftbransjen vil ha prisen på strøm opp. Hongset, han kommer i så måte med en dryg påstand. Ja, men den er dessverre riktig. Storbritannia har strømpriser som ligger skyhøyt over prisene her i landet. Og når et lite land som vårt kobles sammen med et stort strømmarked som i Storbritannia, så vil prisen stige dramatisk her i landet. Det er en enkel og ren markedslogikk i det. Og det er her i landet kraftselskapene selger 95% av strømmen de produserer. Hogne Hongset, han mener helt bestemt at slike kabler vil svekke hele konkurransekraften vår. Ja, det er jo helt åpenbart. De kablene som vi har bygd allerede, det er 4 til Danmark og 1 til Nederland, de har allerede drevet strømprisene her i landet opp til det samme nivået omtrent som på kontinentet. En kabel til Storbritannia, det vil drive strømprisene videre oppover her i landet. Bør vi ikke bidra med fornybar kraft inn i fossilmarkedet? Jo, selvsagt. Og det gjør vi. Vi selger all den overskuddskraften vi har gjennom de kablene vi allerede har. Nye kabler til Storbritannia spesielt, det skaper ikke noe ny kraft. Det importerer bare høyere strømpriser.